Kvænangen en kommune i Nord-Troms med ca. 1200 innbyggere. Her bor vi i kriker og kroker langs fjorden, omgitt av vakker natur. Men vær og vind, korte dager og lange avstander kan gi noen utfordringer når man skal møte behovene i helse og omsorg. Våre fantastiske ansatte gjør hver dag sitt beste for å gi gode tjenester til innbyggerne. I fjor høst startet vi et prosjekt om bruk av videokommunikasjon i tjenesten. Vi har prøvd ut 2 ulike løsninger som særlig er rettet mot eldre. Kontakt via lyd og bilde gjør at innbyggerne fortsatt kan nå sitt personlige nettverk i en tid der kontakt med andre har vært svært begrenset. Det kan være langt til nærmeste nabo, og veien til butikk, møteplass og helsetjenester enda lenger. I tillegg til sosial kontakt med nære og kjære, har også kommunal tjeneste hatt mulighet til å følge opp innbyggerne på avstand. Målet har vært å jobbe forebyggende, gi tjenester der folk bor, og med det legge til rette for trivsel og mestring i eget hjem. Ute på Torras bor Tove, ca. 15 km fra kommunesentret. I lag med hjemmetjenesten og familien prøver hun ut videokommunikasjon via en løsning som heter Komp. Den har kun en på- og av-knapp og tar blant annet imot samtaler, bilder, meldinger eller påminnelser. Digital kontakt kan være et godt supplement i tjenesten. Den skal ikke erstatte fysisk nærvær når det er nødvendig. Ute på øya Spildra bor han Ole med ca. 20 andre fastboende. Fra kommunesentret Burfjord går det rutebåt hit bare 2 dager i uka tur-retur. Han skal prøve ut tjenesten hverdagsrehabilitering via en løsning som heter Amigo. I dag er kommunen på kartleggingsbesøk. Bruker du 1 eller 2 da? 1 snart. Nå skal hjemmetjenesten følge opp treninga i lag med han Ole. I en langstrakt kommune har ikke alle innbyggere samme tilgang på tjenester. Men med bruk av videokommunikasjon når vi ut til flere, også dem som er bosatt på øyer og avsides liggende strøk. Jeg har ønsket lenge tid som trening hver en gang for vekka i alle fall. Du gjorde jo øvelsen akkurat sånn Ja, som når han begynte med øvelsen, da så jeg jo hvordan det skulle være. Da hun jo vekk. På mitt liv. Men selv den enkleste teknologien kan kreve hyppige besøk og tilpasninger den første tida. Jag ser det kan vara lite vanskligt för brukare att göra de här balansøvelsene siden jeg står bak en stol. Derfor er det viktig at man bruker god tid på de første besøkene, sånn at de kan lære seg øvelsene. Og forklare gjerne tydelig både med ord og med kroppen når man har trening over videokommunikasjon. Og fer gjerne på fysiske hjemmebesøk etter hvert, sånn at man kan vurdere utførelse og eventuelt progresjon av øvelsene. Siden det har vært utfordrende for flere eldre å høre hva som blir sagt over videokommunikasjon, spesielt i treningssituasjonen, så ønsker vi å teste at dere bruker mikrofon i hjemmetjenesten fremover, og håper at det vil gi bedre lydkvalitet. Velferdsteknologi kan være en stor ressurs i rurale områder i Norge, der det er snakk om lange avstander, sånn som i Kvænangen. Når vi bruker teknologi på nye måter, krever det omorganisering og opplæring, og da er det viktig at vi lærer av hverandres erfaringer, sånn at vi får implementert og benyttet tjenesten på best mulig måte. Hittil har nærmere 20 innbyggere prøvd ut videokommunikasjon. Når man treffer de rette behovene, så ser vi allerede nytteverdi på flere måter. For noen er kontakt med familie og venner det viktigste. For kommunen er det mulig med annen type oppfølging hjemme. Andre har sluppet den lange veien til sykehuset nesten 5 timer unna, når timen kunne tas over video.
Vi må lytte til hva som er viktig for den enkelte. Og gjennom godt samarbeid og gode rutiner, så håper vi det her kan komme til nytte hos mange flere fremover.